altså, dette er en linjal, ser du sånn. Så springer de. Hæ? Og dette Hæ? Er en linjal, men det er giraff, så tykker jeg. Så er det kule pingvin også. Takk er det borte nå. Og hva foregår på denne her, for de har hengt opp her? Hva som foregår her da? Der går de baklengs, ser du? De springer bak gjennom. Dårligt. Veldig dårlig. Veldig dårlig. Så her er det en katt. Som springer. Nei, men sånn ser jeg springer, ja. Ja, liksom slow motion springer. Ja,